I dag, dere, det bikkjekaldt, men det en glede å ønske deg velkommen til en ny fortelling her på kanalen. Jeg skal se på en historie fra virkeligheten. Det flukten til Sverige, og jeg befinner meg akkurat nå i grensebygda Ørje. Hvis ikke du har gjort det, så må du huske å trykke på abonner-knappen, sånn at du får fulgt med neste gang jeg legger opp nye filmer her på kanalen. Dere, vi ser på historien fra krigens dager. Sett deg godt til rette, så går vi gjennom denne fortellingen. Dere, det jo ingen tilfeldighet at jeg her i Ørje i dag. Jeg for øvrig på et veldig spennende sted, det Nordre Forte, som ligger altså her i Ørje. Dette fortet ble anlagt altså sent på 1800-tallet, og var jo da ment til å brukes i forbindelse med løsrivningen av unionen med Sverige. Men under 2. verdenskrig så var tyske soldater akkurat her vi nå, og det den saken jeg skal se på i dag. Fortet, det har en kommandantbolig og noen andre bygninger som ligger noen hundre meter herifra, mellom det søndre og det nordre fortet, altså ved Ørje Kursted eller ved Ørje Tun. Der hadde altså tyskerne under 2. verdenskrig en stor leir hvor de hadde stasjonert et tysk politikorps som skulle da bevokte grensen, og det jo selvfølgelig akkurat derfor at jeg her. Når jeg først her hvor jeg så jeg jo nødt til å ta en liten titt på akkurat dette stedet hvor jeg nå da, Ørjekollen Fort. Det jo veldig, veldig interessant å være på sånne steder, gamle historiske steder. Selv om dette fortet her hadde sin storhetstid altså i 1905 og den epoken der, så har det jo likevel sin historie da som knyttet til 2. verdenskrig. Tyskerne hadde jo da ingen befestninger her oppe. Det var vel strengt talt ikke nødvendig, fordi at Sverige var jo da nøytralt under 2. verdenskrig. Men man hadde da så en stor politileier som lå da rett i nærheten her, ved den gamle kommandantboligen til dette fortet her. Og det jo klart, akkurat herifra så hadde man også en kjempegod utsikt over mot Sverige, og man kunne jo da kontrollere sikkert trafikken i forhold til både biler og Haldenvassdraget. Man hadde veldig godt utsikt der. Man kunne jo se begge retninger og se om det var noen båter som prøvde å krysse eller noe sånt nå. Så jeg ville jo anta at om ikke noe annet så hadde man sikkert noen utsiktsposter her vi nå. Her det også et lite fjellanlegg som her. Jeg tipper at det altså et anlegg som laget for å oppbevare da ammunisjon for eksempel. Så rett inn her så det en bitteliten hule. Ørjekollen Fort det nordre av de to fortene på Ørje. Det ble anlagt i 1902 og delvis nedsprengt i fjellet. Bak et solid 90 cm høyt brystvern sto fire kanoner, og det var flere mitraljøser på stedet. I området fantes det verktøyskur, kullskur, latrine og to brønner, alt omgitt av piggtråd. Fortet skulle dekke riksveien fra Sverige og over til Ørje med bro og vassdrag med Ørje sluser, som var en forbindelse til Rødnesjøen i nord og Haldenvassdraget lengre syd. Å
Omkring 50 000 personer flyktet til Sverige under 2. verdenskrig. Vel halvparten av dem dro gjennom Østfold. Til å begynne med kom mange seg over grensen på egen hånd, men etter hvert som flyktningstrømmen økte, ble det organisert fluktruter med pålitelige menn som ledet dem etappevis frem til riksgrensen. Det ble bygget opp en rekke flyktningeruter, der mange flyktningeloser var aktive. I 1942 hadde både Milorg, Sivorg, Eksu, Komorg og flere bygget opp eksportsentraler fra Oslo som organiserte transporten mot grensen. Disse tok seg i første rekke av de som var ettersøkt. Jeg går ned nå til den der tyske leiren som lå rett her nede. Altså det som da i dag heter Ørjetun, eller som også blir kalt for Ørje kursted. Der er det noe som er helt spesielt, som jeg har lyst til å vise dere, som da hører til denne historien her. Nå er jeg kommet ned til det som kalles for Ørje kursted, eller Ørjetun, som det også har tilnavnet. Her ligger det flere bygninger som tilhører det gamle fortet som ligger da rett bak her, noen hundre meter opp. Og det var altså to fort her på Ørje, det nordre som jeg har vært og sett på, og det søndre som ligger da noen meter den veien der. Men i tillegg til de gamle bygningene som da var her fra unionstiden, så hadde også tyskerne akkurat her vi er nå en stor leir. På gressletta som ligger bak meg her, så var det en stor tyskerbrakke. Og det er noe jeg liker spesielt ved å være på sånne steder som det her, og det er å se på gamle bilder fra krigens dager. Og jeg har faktisk en del bilder som er tatt akkurat på dette området her. Det her, det er fotoalbumet til en tysk politimann som var akkurat her på Ørje. Og jeg tror altså fotoalbumet starter, eller jeg er ganske sikker på det, at bildene her starter med å være fra Tyskland. Og det kan vel kanskje være under politiopplæring eller et eller annet sånt noe. Men det er uten tvil altså tyske politimenn. Det ser man blant annet på uniformene og på emblemet som de da har på lua. Det som er litt interessant, det er når man blar videre utover i dette albumet her, så kommer det bilder som er tatt fra Halden, og så senere da akkurat her vi er nå, fra Ørje og ved Ørjetun. Og jeg må jo si at det her er nesten så jeg grøsser, altså. For når jeg ser på det bildet som er her, så ser jeg jo det at det her er et bilde som er tatt akkurat der hvor jeg sitter nå. Og man ser jo det stabburet som er her. Det ser man jo rett bak der hvor disse tyske politimennene står. Når jeg er på steder som det her, så kjenner jeg det at historien den kommer veldig, veldig nære dere. Men ikke minst så gjør det også veldig inntrykk med disse bildene fra 2. verdenskrig. For jeg har jo da bilder av tyske soldater som er akkurat her. Som står akkurat på plassen foran meg her hvor jeg står nå. Hvor det står masse biler, og jeg har bilder av bygningene som er her. Og de ser jo helt like ut nå som de gjorde den gangen. Og jeg har tyske soldater som står da i kø for å spise mat rett bak her. Og det er altså, det er veldig, veldig spesielt å være på et sted som dette her og vite at det var akkurat her dramatikken skjedde. I 1941 ble tysk politi stasjonert på Ørje. De bodde på Ørje kursted, også kalt Ørjetun. Der ble det satt opp flere brakker. Grensepolitiet og det tyske SS hadde kontor i den vestre delen av tollstasjonen som den gang lå i Storgata. De hadde til hovedoppgave å hindre den illegale grensetrafikken, og grensepolitiet foretok hyppige kontroller.
Den polititroppen som var akkurat her på Ørje kursten, de hadde altså en oppgave, og det var å bevokte eller hindre den illegale trafikken som da gikk til Sverige. Dette var ikke tyske soldater som ble sendt ut i krig, men det var altså tyske politimenn som skulle bevokte grensen. Her så er det et bygg som det står speiderstua på, står det her i dag, så det er sikkert bygd av noen speidere. Men jeg kan fortelle deg at det her har ikke alltid vært et speiderhus. Jeg tror det er oppført allerede under unionsoppløsningen og er en del av det som var fortene. Jeg er ikke helt sikker på det, men jeg er i hvert fall sikker på det at det bygget her brukte altså tyskerne under 2. verdenskrig. For i fotoalbumet til den tyske politimannen så finnes det bilder av akkurat dette bygget her. Og i første etasje, den delen som man da ser er mur, der er det fortsatt den dag i dag et par fengselsceller som garantert ble brukt av altså politikorpset som var her på Ørje. Så når jeg står her og ser inn vinduet her, så kan jeg altså se rett inn til der hvor jeg ser fengselscellene. Jeg ser døra til fengselscellene, men jeg har vært inne i bygget for en del år siden, så jeg vet at her er det fengselsceller. Og tenk deg det at det er jo, med all sannsynlighet så er det altså norske nordmenn som kanskje prøvde å flykte til Sverige da, som har sittet fengslet akkurat inni det bygget her. Her ligger kommandantboligen til fortene her på Ørje. Det er også et bygg som da ble brukt av tyskerne under 2. verdenskrig. Et staselig bygg, hvis du spør meg. Rett bak meg her så står det et lysthus eller noe i den stilen der. Det er faktisk et bilde i fotoalbumet til den tyske politimannen, hvor man kan se det lysthuset der. Så om ikke annet, så har i hvert fall det vært der under 2. verdenskrig. Da forlater jeg Ørje kursted, altså stedet der hvor den tyske politileiren var, og så skal jeg rett og slett nærme meg svenskegrensen. Jeg skal gå i fotsporene til de norske flyktningene som rømte til Sverige under 2. verdenskrig. Også Ørjekarene Harald Øystad og Odd Jensen var involvert i flyktninger og kurertrafikk. Harald transporterte trekull fra Flatsetra nord i Rødnes til Oslo. På tilbaketuren tok han med flyktninger gjemt under presenningen på bilen. Etter hvert begynte han også som kurer. Posten ble gjemt i en motorvarmer i bilen, en stor sylinderformet beholder. I bunnen var det trekull, i midten var det kurerpost, og på toppen var det trekull. Senere begynte han også å frakte våpen, ammunisjon og sprengstoff som ble levert i Oslo. Gjennomsnittlig kjørte han 3 turer i uka inn til høsten 44. Da begynte det å brenne under føttene på han. Den 16. oktober 44 kjørte han bilen rett gjennom grensebommen på Trosterud i Rømskog og inn i Østervallskog i Sverige. Resten av krigen var han i polititroppene i Sverige. Bak meg her så ligger da Rødnessjøen, og man ønsket jo da egentlig å ha flyktningene, få flyktningene over på vestsiden av sjøen. For fikk man ikke det, så måtte man altså ro flyktningene over, eller så måtte man gå over isen. Så det her var jo veldig risky business da. Så jeg kan jo tenke meg det at den polititroppen som da holdt til opp på Ørje kursten, at en av oppgavene de hadde, det var akkurat å bevokte Rødnessjøen og se etter om det var altså flyktninger som prøvde å ro over eller ta seg over sjøen her. Når flyktningene da hadde kommet over Rødnessjøen her, så begynte en ny farlig ferd. Den ferden, den gikk fra gårdene som lå da langs med sjøen Rødnessjøen her, og så gikk man da innover i skogen. Da måtte man ha hjelp av grenseloser, og det går altså mange flyktningruter som går over til Sverige den veien der. Jeg skal ta og se litt videre på disse flyktningrutene og se litt på hvordan ferden videre går innover til Sverige.
Da har jeg tatt turen videre oppover langs Rødnessjøen. Og her er det flere gårder som ligger altså langs med sjøen oppover, flere store gårdsbruk. Noen av disse gårdene her sto helt sentralt i akkurat denne historien. Arthur Gåseby var en av de første som kom i gang med flyktning- og kurerarbeid. Han bodde på Østre Gåseby i Rødnes. Hans arbeid gikk ut på å ro flyktninger over Rødnessjøen, for så å følge dem over skogen og grensen til dalene i Värmland. Han hadde gjerne med seg post tilbake, men det gikk ikke så lenge før han kom i vanskeligheter og måtte forlate gården. Han tok da sin hest og kjørte seg og familien sin over skogen til Sverige. På en annen gård som ligger rett her oppe, så bodde det en annen kar, nemlig Iver Skogstad. Han var for øvrig nabo til Arthur Gåseby. Han drev også som flyktningelos. Iver Skogstad var en bonde som bodde på gården Skogstad i Rødnes. Gården ligger i skogkanten mot grenseskogene. Han hadde således et fint utgangspunkt for illegalt arbeid. Han kom tidlig med i arbeidet, både som flyktningelos og som postbærer. Han fikk sine flyktninger vesentlig med Oslobussen over Ørje den første tiden. Men så måtte hans nabo Arthur Gåseby flykte til Sverige. Da overtok Iver også denne ruten. Det skal også nevnes at det var mange, mange flere flyktningeloser langs hele grensen oppover. Og ikke bare her i Østfold, men også i andre fylker. Det var altså mange, mange mennesker som var engasjert for å hjelpe de som da trengte å flykte til Sverige. Når jeg ser i fotoalbumet til den tyske politimannen, så ser jeg bilder som er tatt i skogen. Så tydeligvis så har de vært i skogen, kanskje har de hatt en utpost eller et eller annet sånt nå, for å se etter flyktninger. Jeg ser også bilder i dette tyske fotoalbumet som er tatt fra grensen ved Ørje, og også en del bilder som er tatt ved Trosterud og ved Rømskog. Jeg skal nå bevege meg litt nærmere svenskegrensen og se videre på historien. Da jeg kommet opp til Kroksund, og her er det noe som jeg må vise dere. Det er ikke så veldig mange ting som er synlig etter grenselosene og flyktningerutene. Men her så er det en minnesstein, en bauta. På bautasteinen så står det til minne om Ole Burås, som falt her den 21.4.1944. Ole Burås, han var en tømmerhogger som frakta altså tømmer i skogen ved grensen og inn da til bygda. Og i den forbindelsen så tok han også med seg flyktninger som han da førte over grensen. Han hadde 12 barn, og kona hans var gravid med den 13. da Ole ble skutt på oppdrag for å frakte flyktninger over til Sverige. Det var noen øyevitner som kom til stedet ikke så lenge etter at Ole Burås ble skutt. Jeg vet ikke akkurat hvor han ble skutt, men det skal altså ha vært et eller annet sted her i krysset ved den gamle mølla som ligger da ved Kroksund her. Og her ser jeg det at resten etter mølla ligger jo her nede, og her går den gamle brua. Så det må jo ha vært et eller annet sted rett her i nærheten. Jeg setter meg nå i bilen, og så kjører jeg da like godt inn til svenskegrensen. Der hvor jeg vet at tyskerne hadde altså vaktposter. Det ser jeg jo i bildene fra fotoalbumet. Veldig underlig dere å sitte her og kjøre disse små veiene oppover langs grensen. Vite det at her patrullerte også tyskerne, det ser jeg jo på bilder fra dette fotoalbumet. Masse bilder fra Ørje og oppover mot Rømskog. Og det er også en del bilder fra et sted som heter Trosterud.
Så der må det ha vært mange tyskere da. Det var jo veldig mye flyktningaktivitet, og jeg tror jo det, at tyskerne var klare over det. Altså, det ser i hvert fall sånn ut fra bildene. Da nærmer jeg meg riksgrensen. Jeg nå på Trosterud, og her vet jeg at de tyske soldatene, tyske politimennene, som jeg har bilder i fotoalbumet, de var jo akkurat her. For det mange bilder som herifra. Jeg ikke lokalkjent her, men jeg ser bare at den tyske politimannen da, har skrevet i sine kommentarer i albumet at de tatt her på Trosterud. Det et bilde jeg har i fotoalbumet, som jeg rett og slett tatt akkurat her vi nå, nemlig ved riksgrensen til Sverige. Og jeg tror det bildet, det tror jeg tatt akkurat her borte. Det har jo vært en tur hvor man kan ha gjort seg opp mange tanker underveis. Jeg har jo sittet i en varm, god bil, og jeg har hatt gode klær og boblejakke og ulltøy. Jeg har jo koset meg med Statoil kopp og pølse underveis, liksom. Men det var slett ikke sånn de norske flyktningene som flykta over til Sverige da, under 2. verdenskrig. Det var ikke på den måten de reiste. Det var altså fare for livet og helse. Ble man tatt, så kunne det bety at du rett og slett ble drept i verste fall. I hvert fall fengslet og straffet. Så det her var jo altså en farefull reise. Hvis man hjalp flyktninger med å reise over til Sverige, så tror jeg det ble hardt straffet av tyskerne. Og jeg kjenner jo det at jeg jo virkelig stolt av det at det var mange nordmenn som gjorde det de gjorde under 2. verdenskrig, at de satte livet til for å hjelpe andre som var i nød. Denne historien har jeg fortalt for å hedre de som hjalp norske flyktninger med å rømme til Sverige under 2. verdenskrig. Hvis du liker at historien har blitt fortalt, så husk å trykk på liker-knappen. Husk også å trykk på abonner-knappen, slik at du får fulgt med neste gang jeg legger opp en ny film. Da sier vi takk for denne gang dere, og på gjensyn rundt neste sving.